Morning of all, Stine Frøby, det er 11. start. Nummer 27, Kristoffer Glasen. 32, Leo Kornik. 25, Harald Martin Hauso. 2, Markus Nakim. 33, Oskar Oppsal. 9, Zakarias Oppsal. 23, Felix Hoel Myhre. 16, Erik Israelsson. 7, Brede Sand. Thank you.
Wait!
Alt det alt som vinner, og som skjedde her i dag, og vi ønsker å lage litt til det.